Ja, nå er det tid til et tilbakeblikk. Jeg nærmer meg 60, ja, i livet mitt. Og mye har skjedd gjennom alle disse år. Ja, mange tanker, de kommer og går. Ja, om kroppen litt slutt, og farta satt nå ned, er jeg veldig glad i livet og drives greit med det. Når jeg treffer mine venn og de jeg holder om, og får være sammen, ja, enda en dag, ja, da føler jeg ro i sjela mi et sted. For det ikke noe selvfølgelig. Ja, countrymusikken er blitt mye av livet mitt. Og høre stilgitaren grån, ja, det gir meg et kick. Vi får håpe du vil leve i Hank Williams sin ånd. Enda mange har prøvd å mynde deg med en halv hånd. Nei, det ikke noe selvfølgelig heller det. Ettersom tida har gått, litt andre tanker har jeg fått. Setter mer pris på liv, og slik som det har gått. Og få våkne opp om morgenen, og høre fuglen i et tre. Og kjenne duften av våren, og se sola som går ned. For det ikke noe selvfølgelig heller det.